Bra jente! Hæ? Du er flink! Du er dyktig! Du er flink! Ja! Faderen, du er god, vet du! Det er bakbeinskam, da. Ja, men den viktig sier at den er død. Det er noe jenter det. Det var en stygg skade. Fy faen, det er godt jobbet ut av oss. Skam da han synger seg.